Filmer det? Jeg filmer. I'll wait to see your golden smile. Feel of a thousand kisses. Oh, please stay a while. I'll reach up to hold. Nei, du kommer til å elske media, altså. Nei. Så, bare stem media. Nei. Stem. I'm in your warm embrace. Bob, hva gjør du, Bob? Hva gikk, Bob? Ja, Bob, altså, snart blir jo det hjemfengsel for deg. We'll hold back the sun. This feeling moves me every single day. I'm captured by your child. Hei, vil du begynne på media? Åja, du er allerede gjeng. Åja.